Mageoperasjon er en måte å slanke seg på. En annen å spise sunt og trene beinhardt. I og med at både Per og jeg nå konstatert overvektige, har vi ikke et annet valg enn å bli med på Josefs bootcamp. Altså, jeg klar for så vidt, men de ikke sånn veldig chubby, de gutta der. Nei, jeg føler meg litt lurt, egentlig. De ser jo topptrent ut. Det som som er den tjukkeste, jeg trodde det skulle springe fra noen sånn fleskeberg her, men det jo... Go, one. Come on, more higher. One. I don't hear you. Two. Up. And more higher. One. More. Two. Come on, guys. Three. I don't hear you. You're still asleep. Wake him up. Exactly. Good. I don't hear you. Go. Yeah. Fuck. Oh, God, it's been this. A little bit more down, but just not fully, you know? Do not lock your arms. Okay. Right? What happened? Huh? Come on! Yeah, you can't just stop walking out. I need to have a glass of water. Keep going. Is it Aris that's good? Thank you first. Just to lay down? Yeah. Do you want my sunglasses for the sun? No, it's fine. Nå er det rett og slett pumpa kom. Yeah, let's go. Take your position. Take your weight up. No, but I have to find my friend. Maybe he's dead already. Okay. Typisk Arif to sneak. Jeg har sånn smygen hele tiden. I gotta go and see. Or you want me to sit on your face? Sit on your face and tell me that you love me. I sit on your face and tell you I love you. Nei. Det er hyggelige venner jeg har. Gode venner, mye support. To make him jealous? To make him feel jealous? I have the best friend in the world. Can you see that? Yeah, give me a leg. He's always pulling my leg. But no, it's another guy pulling your leg. Yeah. Too much stress the last months. Too much work. And then suddenly I had no more power. One, two, go. Go, two. One. Jeg skjønner jo det å, faen, å bli kvitt kalorier, det er jo det er ikke morsomt. Det er et helvete på jord. Du må liksom gjennom kjærsilden 20 ganger, liksom. Ja, du var imponerende, ass. Det skal du ha. Du har så jævlig mye power og energi. Det var litt sjokkerende at jeg bare ble så sliten. Ja. Det som er mitt mål alltid er å prøve å holde ut lenger enn deg. Da føler jeg som... Når du gir deg, så føler jeg... Da kan jeg gi meg, men da må jeg gi litt ekstra.